Hver gang jeg skriver en ny roman i denne serien, så skal jeg gjøre noe helt nytt. Det har jeg gjort denne gangen med en langrennsskrivroman, med noen sjakkinnslag. Det starter i Holmenkollen, en 17-årig gymnasieelev på skiløperske. Ligger skutt og drept i skogen i Holmenkollen. Hvem i all verden har tatt henne nok til å gå ut der og skyte henne under en stafett i Holmenkollen?